Harm og Hegseth presenteres av Kondomeriet, Akademiet og Frusj. Hei, velkommen til et nytt program med Harm og Hegseth. Og i dag så blir det et ganske fasjonabelt program, rett og slett. Da er det jo bare å starte med rosin i motepølsa, og dette har han da bedt meg om å si, som han alltid gjør. Dette er et program hvor vi skal hylle profesjonelle modeller. Det er da bautaer i bransjen og moteikoner, så hvorfor ikke starte med Norges svar på Kate Moss? Det er klart for å ønske velkommen til trendsetteren, catwalkbaron, moteikone, Vegard Chanel Harm Antonsen Saint Laurent. Vær så god. So, oh my god, where's the, oh my god. Like, where's the sweater from? Where's the sweater from? Where's the west from? Hvor er vesten fra? Somewhere you can't afford. Sett deg ned. Jeg bare tullet. Hvordan går det med deg? Oh my god, jeg er så deprimert for at påsken er over. Ja, det har jeg sett på Instagram. Det har jo levd, selveste påskemonstret har blomstret i fullt. Jeg har jo rævpurt gaustablikk. Det var helt nydelig. Altså, fjellet dro til fjellet for å leve. Det var helt fantastisk, og jeg er veldig deprimert nå. For nå, det var så koselig på fjellet. Rett og slett. Jeg er halvt aperol spritz, jeg kødder ikke. Jeg lukter fortsatt litt sånn prosecca. Det er bare å legge en liten appelsin over deg, så er det enkelt klar, si. Ja. Du, vi skal introdusere ukas første gjest, og på mange måter så er han Bergensrappens svar på Tommy Lee. Han har drømt om å lage musikk siden han var 12 år, men først så tok han en omvei innom catwalken i Milano, og han slo seg opp som partyprins i X on the Beach. Han har så mye gullenker, Vegard, at jeg blir veldig misunnelig. Jeg snakker selvfølgelig om selveste Adrian Selvold. Adrian! Yeah! Se på han! Han er så ung. Er dette afterski? Dette afterski. Vi bare okay, fortsetter. Aftermath. I know. All right. It's what we do. Og jeg skal gå rett på neste gjest. Det får jeg aldri høre. Det var så, jeg ble så, for, han er så flott. Han er flott, ja. Vår andre gjest har også valsa ned en del catwalks i sitt liv. Hun har vært på the cover of Elle og har blitt selve definition på be different, be beautiful. Hun er hardworking, beauty, influencer, and beauty party girl. Her er hun forbilde, Emma Ellingsen. Beauty. Emma. She's a fucking beauty. Nå skulle du hørt at det var beauty. Ja. Jeg sa, og så ville jeg egentlig si beauty and brains, combined in a fucking okay. mix. Skjønner du hva jeg mener? Ja, ja. Nå blir jeg litt sånn for at Adrian er her, for jeg vil være her, ikke sant? Yeah. Men hvordan er det, Vegard? Jeg må spørre deg, hvordan er det å sitte på sofaen med to såpass, liksom, deilige folk som klær seg så bra? Ja, nei, og så... Artig at du sier det. Jeg koser meg veldig her i min nydelige vest. Ja. Men det er, jeg blir inspirert absolutt, ja. Du blir det. Jeg sa til Adrian, hvis du løfter beina dine, Adrian, så har han liksom to sånne, se på det. Så det. Han tusjet på skoen, vet du. Det er kjempelurt. Ja. De brillene, de ble jeg veldig misunnelig på. Hvor mye koster de? 11.000. Og de er fra? De koster ikke. Olis Optik og Gucci. Ja, koster de 11.000? For de kan være Gucci og Tønsbergmessa. Ah! Ja, men, sånn. Men det er jeg får 50% rabatt. Så det er litt billigere. Who do I need to fucking Gucci to get this? Det må du finne ut da. Ja. Finn ut. Men en ting dere to har til felles er jo at dere, som du nevnte, som vi snakket litt om, er at dere er en av, dere er to av Norges kanskje aller mest ettertraktede kjendismodeller. Dere har gått catwalker, dere har blitt satt bilder av i motemagasiner og sånn. Jeg har også, jeg har jo jeg har jo vært på en del covers. Du har vært på Shape-up, du? Jeg har stått i vaskehallen hjemme på Stokke, vært på cover av VG Helg. Og så har jeg sittet på en hest, skal jeg si det. Ja, så har vært på Shape Up. Har vært på Shape Up, vet du? Ja, ja, så er det klart at det her er det internasjonal modellkarriere in the working. Men på ekte internasjonal modellkarriere, hvordan går det med modelljobbingen av de hjemme? Ja, det lurer jeg på. Det går veldig bra. Jeg har nettopp signert med modellbyrå både i Paris og London. Mener du det? Ja. Ja, for nå starter det, og det kan vi bare si at det har vi snakket om i mange år. Ja, det har kommet til å skje. Herregud. Hvem har du signert med? Ford i Paris og Storm i London. Ja, men det... Og du som kan mote, dette er ganske stort, ikke sant? Det er bra byråer. Ja. Jeg har jo ikke vært aktiv de siste årene, men fikk en telefon fra modellmamma i Norge nå for et par uker siden. Nei, hvor øver du på? Nei, det var gamle. Det var gamle, ja. Okay. Det var gamle. Elbjørg Frank, hun ringte og sa at Milano ringte og ville ha nye bilder, så det er mulig det blir en liten flipturné til Milano. Å, herregud, Milano ringte og ville ha nye bilder. Og så har jeg også blitt luftet ned i New York, så det er mulig. Jeg gjør comeback snart. Fy faen. Men altså, det, da må jeg begynne å trene. Og nå holder jeg med å slå seg opp internasjonalt som modell. Du har jobbet litt internasjonalt som modell. Hvordan er, liksom, det er mye tanker om hvordan liksom, det er å jobbe som modell. Kan ikke du fortelle litt om... Altså, jeg har jo på en måte ikke gjort så mye, men det er jo veldig sånn startsperioden, men jeg var jo nede i Paris nå i februar,
Og besøkte modellbyrået, tok litt sånn testbilder og man må liksom bygge litt opp den sånn bok. Men var det skummelt? Hva sa de da liksom? Var de sånn frekke franske fitter? Nei. Så, oh my god. Var de hyggelige franske fitter? Var de det? Ja. Måtte du vise catwalken din liksom? Ja, det måtte jeg også. Det er jo altså det er jo skummelt. Det er det kleineste jeg vet om. Ja, men det er jo du gjør det du også, ja. Nei, jeg gjorde det. Men bor der nede, da må vi gå catwalk da. Det er jo helt jævlig. Jeg er ikke flau for en dritt, men det gjør jeg. Jeg blir flau for det. Vet du, Adrian hadde møte med Stefano Gabbana, er det det? Stefano, ja. Ja, hva skjedde der? Jeg ble jo først kontaktet av han der. Først var jeg på casting til Gabbana. Med Adam, han som lagde Haming-videoen, så dere slapp meg på VG. Vi snakker da Dolce & Gabbana, ikke sant? Ja, Dolce & Gabbana. Og så, så fikk Adam den jobben han enig bodde med. Han er i Kanada, 28 år. Ser jævlig bra ut. Og så, ja, tenkte jeg så mye på det. Så ble jeg ringt av han her høyre hånd til Stefano da. Åh, Adrian! Mi amor. Oh, herregud. You wanna come to the office, take a coffee? Jeg bare tenkte, oh, for your man. Ja. Kom opp der, de ville bare ikke snakke. De var kategorisere. Han ville ligge med deg. De ville sikkert det, men jeg skjønner det. Det er jo mange som ikke skjønner det. De folk som er dumme. Men er du villig til å ligge for catwalk? Nei, absolutt ikke. Men jeg pleier det. Jeg var der oppe et par ganger og dra kaffe da. Ja. Et par uker for å si det sånn, hadde Stefano Gabbana invitert meg opp i den penthousen, så hadde jeg faen meg bydd på alt fra småkaker til rassøl. Jeg hadde bretta ut det som Stefano hadde sagt. Stefano, du må... How do you want it? When do you want it? I want it. Stefano. Jo, det hadde jeg absolutt gjort. Det gjorde ikke jeg, jeg drink tea out of my ass, hadde jeg sagt. Just get me on the couch. Kanskje skal gjøre det der siden, da får jeg kanskje jobbe. Men altså, nå er jo modellkarrieren i full gang. Hva er det som stoppet deg liksom, før fra liksom, trå ut i det internasjonale markedet? For jeg vet jo tilbudene har vært der. Det var jo hovedsakelig operasjon da, at jeg ikke hadde operasjon. Og det fikk meg til å føle litt sånn ukomfortabelt med tanke på sånn skifting. Man vet jo aldri at om, altså, sånn, plutselig er det stress, liksom. Mm. Og da er det sånn, nå må du bare skifte her. Så jeg tror jeg synes det var veldig skremmende, men nå er jeg liksom ganske så komfortabel. Så da, ja, nå er det flott. Nå fungerer det. Nå fungerer det. Jeg synes jo, jeg har lest selvbiografien din, Emma, hvor mye handler om liksom, oppladningen til liksom, den store operasjonen, og jeg ble veldig rørt å høre på når det endelig noe har skjedd. Ja. Men hvordan var det liksom, den dagen du møtte opp på Riksen og skulle liksom, fullbyrde kjønnskorrigeringen? Det var sånn at du gikk inn i skranken der, og de er sånn, hei, skal du fjerne mandelen? Og du bare sånn, no, I'm changing my, I want a pussy. Yeah. Like, I need a pussy. Er det sånn, vet de at du skal ha tiss? Ja. De vet. Det er, altså sånn, avdelingen jeg kom inn på er jo for typ det, altså sånn, de skjønner jo hva som skjer. Og så sier jeg bare sånn, am I Linksen? Og da er de sånn, ok, du kan komme på et rom. Jeg husker ikke helt hvordan det var. Men så var det korona, så jeg måtte gå inn alene. Så det var jo skummelt, men jeg kom der i Måtte du dra ut alene? Juicy dressen. Ja. Jeg visste at du kom med juicy dressen. Ja, lilla juicy dress juicy og high pony og bare, hei. Det som jeg synes er veldig fint med deg, er at du er veldig sånn åpen om prosessen og veien frem til målet. Og nå har du liksom endelig kommet til mål. Hvordan? Det må føles fantastisk. Altså, det gjør virkelig det. Ja. Det er en helt ny sånn selvtillit, som jeg har jo alltid hatt selvtillit, men den er litt sånn... Altså, ikke mer nå, men det er på en helt annen måte. Og jeg føler meg så komfortabel i meg selv også, som er veldig, veldig deilig å føle på. Og jeg føler at på en måte, etter operasjonen også, så er det flere dører som har åpnet seg, som jeg på en måte hadde veldig sånn lukket da. Så nå tør jeg å liksom date, jeg tør å gi mer av meg selv. Og det føles veldig, veldig, veldig bra. Så det er vanskelig å vite hva man kan spørre om og sånt, men hvordan fungerer liksom kroppen etterpå? Fungerer det som... Det fungerer som en vanlig pose. Det gjør det. Jeg elsker det. Ja, det er nydelig. Det er normal working pass. Ja, altså sånn... ja. Ja, men da er det liksom som hun alltid har vært der, og det funker fint, og alt er bra. Ja. Herregud, det er ganske rått. Det tisses så dårlig. Ja, det er ganske vilt. Men dere, Emma skal bli med oss videre, og dere som ser på kjent... Hæ? Jo, jeg skal bli med oss. Det skal jeg kjempe... Takk for det du har. Vi har jo vært ute med Emma Ellingsen, og dere som ser på kjenner jo nok henne ganske greit fra før, men nå skal du få se en helt ny side av Emma Ellingsen. Emma Ellingsen, hyggelig å se deg. Ja, i like måte. Hvordan er det å være en stemme for de som er annerledes?
det kan jo være veldig vanskelig. Spesielt når det kommer til hatkommentarer og spesielt meldinger jeg får på DM på Instagram og sånne ting. For jeg prøver jo å heve meg over det, men jeg merker jo at det går inn på meg. Er det lov til å spørre om hva folk skriver? Ja, jeg har sånn som her skriver Speak the Truth True. Det er ingenting som heter født i feil kropp. Jeg har ett ord til deg, PR-kåt. Og her er Basement Trond 68. Du kommer til å angre så du griner om noen år, og da skal jeg lese at jeg pisser på meg ditt udugelige kvinnemenneske. Alle disse kommentarene har jo en ting til felles. Og de har jo helt rett. At det var? Nei, altså, de har helt rett. Hva mener du? Jeg gjør jo dette her bare for oppmerksomhet. Og nå så angrer jeg veldig. Du angrer på at du har blitt Emma? Ja. Jeg er ikke noe Emma jeg, vet du. Mitt navn er Elling. Altså, Emma... Elling! Ikke dead name meg. Hvis du kaller meg en gang til, så knuser jeg trynet ditt. Kom igjen da, faggot. Vi drar på puben og tar en pils, da. Har du sjabli, tror du? Hør du slå, eller? Hør du slå, eller? Monkey! Gutta! Her har vi Basement Trond og Speak That Choo Choo. To av mine fremste hatere når jeg var kvinne. Det er faen meg mannavilling! Du er akkurat ferdig med operasjonene, og så skal du gå tilbake igjen. Er det mulig? Ja, jeg møtte en latvisk lege, Sergej Ivanovic. Ja. Og han var keen på å hjelpe, og han kan gjøre det for en billig penge. Nei, nå skal jaktlaget bare knerte noen bjørnunger, og så er det Vajmanova som de sier i Latvia. Ja da! Gutta! Gutta! My name is Dr. Sergej Ivanov, but you can call me Dr. Fancy Pants. Fancy Pants? Sure as shit, Marty! You see pants? Are you going to help Elling with the operation? I'm a girl boy. Oh, Mr. Elling, welcome! Okay, sit your ass down on the table. Morty, nå må du slappe av. Er du sikker på det? Fuck off! Okay, see you later. See you on the side. No, okay, did you keep your old penis? No, you don't have. Okay, we make new one. Lie down and chop it up. Alle dager. Det var Emma det som ble tidligere. Du tror det er den beste sketsjen jeg har sett noen siden. Jeg er bare fan av KLM og Timothy Dahle, føler jeg. Liksom. Dette er nye favoritt. Å, Gud av meg. En actor! Ja. She's an actress! Jesus Christ! Hvordan var det å se deg, Emma? Oh my god, jeg var så nervøs. Ja. Men det her var så morsomt. Ja, det er ganske sant. Jeg griner på innsiden av brillen min. Dette er det beste. The Oscar goes to. Og det innslaget her, det var jo basert egentlig på utgangspunkt i mye av det liksom haters skriver rundt det å skifte kjønn på nett. Hva er det folk tillater seg å skrive til deg med? Altså, det er jo mye som på en måte ble sett i sketsjen, men det er jo altså, sånn, det er alt fra liksom bare sånn noen som tror liksom jævla transe, eller sånn, eller noen som sier jævla transe, og tror liksom det effekter meg så veldig. Hvordan er det å lese det? Jeg blir ikke veldig påvirket av det, og det er jeg veldig glad for. Men jeg tror det er mer sånn, hvis det er noen engelske mennesker, altså sånn, når jeg for eksempel la ut min første engelske video, som jeg snakket om det, da var det liksom over halvparten av kommentarfeltet etter hvert, bare hatt kommentarer. Hva skrev du da? Det var sånn, altså det var ganske ekstremt, det var sånn dødstrusler og alt. Ja, bare sånn, og så noen som var sånn, du lyver, alle vet at du lyver, det her er ikke sånn en person som er trans ser ut, og sånne ting, så det var første gang jeg følte at jeg ble litt påvirket av hatkommentarer. Og dette her var jo på en måte ditt internasjonale gjennombrudd, fordi da hadde du fortalt det til folk i Norge, men så la du ut en video på YouTube hvor du fortalte om det her. Den har nå 5 millioner visninger, vi kan ta en liten titt på det. I found out that I was transgender when I was 8 or 9. That was when I like first knew
that it was possible to be transgender. And how I found it out was because I saw this documentary about these people being transgender. Altså, det er, jeg elsker deg! Emma, det er det mest ikoniske videoen noen gang lagd. Det er et veldig flott budskap, men også den der yeah, so I'm transgender, and yeah, so that's what you know about me. But yeah, I'm Emma, and I'm 15 from Norway, and I don't even know, but yeah, I'm trans. Det er helt ny. Det er så legendarisk, liksom. Men dere, jeg tenkte at når vi først har to av Norges best kledde kjendiser i denne sofaen, tusen forklager, så er det, dere er jo de som er best på fashion i Norge av kjente personer, og da tenkte jeg at vi skulle leke litt flaut eller fashion, fordi det finnes jo mennesker som prøver ganske hardt, oss to, for å nevne noen. Nå skal vi få opp noen bilder her, og så skal Emma og Adrian bedømme, er det flaut eller er det fashion? Første bilde. Nei, det her orker jeg faktisk ikke. Er det flaut eller er det fashion? Fashion. Emma. Det er fashion. Sure. Jeg synes det er flaut. Jeg likte det. Okay, du kleg litt da, du skulle hatt de shades her på. Vi får opp neste bilde. Er det flaut eller er det fashion? Det er fashion. Det er fashion. Er det et ordfører-chain? Ja, det er fashion faktisk. Det der er fashion. Jeg er blodfan av ordfører-chains. Oi, det er det? Ja. Ok, fashion. Ok, fashion. Vi kan se på neste bilde. Å, herregud. Det er ikke helt feil da. Vi ser med den knappen oppe til høyre der. Ja, det er det. Altså, du har limt på en fiken, ser du det? Ja. Det er flaut. Men det kunne vært fashion, da. Ja. Det var flaut. Det er jo Ida på Petergull. Vi koser oss så. Altså, jeg synes det var jo veldig sånn vanlig antrekk. Det er veldig vanlig. Veldig vanlig, deg. Mm. Men jeg synes det var cute. Men du har fått mye bedre stil siden en gang. Jeg har ikke noe stil, jeg. Du har... Jeg har ikke noe stil, jeg! Jeg blir ordentlig forbanna. Hver gang, for jeg har merket at jeg sitter veldig ofte på denne sofaen her, da. Og det er sånn, jeg har så kule mennesker ved siden av meg. Jeg får så dårlig selvtillit. At jeg ser... Ja, nei, da må vi step up the game, tenker jeg. Ja. Men Adrian, du var med i kanskje Norges mest skandaløse reality-serie, Ex on the Beach, og har vært Norges huregutt siden den gang. Er det noe du angrer på fra Ex on the Beach? Nei. Ja, det er det. Som hva? Jeg angrer jo ikke på man det. Man angrer jo på når man blir filmet full 24 timer i døgnet. Det er det som er problemet mitt. Det er derfor jeg er meg. Jeg gir 150-0 faen i alt. Jeg angrer ikke på noe på eksempel. Men når du rister, som hva? Når du rister på kvelden alene, hva er det du tenker på da? Nei, det var da hater jeg livet. Men så våkner jeg rett, så hater du livet, så skjer det samme igjen. Jeg skulle ønske jeg var som deg, for jeg angrer på altså så jævlig mye. Det jeg angrer mest på i livet, som jeg egentlig ikke har lyst til å nevne i dette studio, men jeg må, det er at jeg i en kort periode, en kort, hadde en moteblogg på. Som var sånn vegardharm.blogg.net. Nei! Ikke se! Harm Vilde fra moteblogget. Ikke se! Få det ned! Nei! Og nei, og kors og fred. Å, herregud. Det er mammas vintage Moncler. Hvorfor er det så vanskelig å forholde seg til? Det er jo helt grusomt. Det er fordi at jeg skulle prøve å være noe jeg ikke var i det hele tatt på den tiden. Jeg var gøyal. I have the gift of humor. Yeah. We can say that on this couch, okay? You're pretty, but I'm funny. Så det var jo ikke bra i det hele tatt, så det er det flaueste jeg har gjort i hele mitt liv. Jeg skal aldri gjøre det igjen. Jeg synes du klarte det bra, ja. Jeg kom på en ting jeg angrer på. Hva da? Det er ikke så flaut igjen. Det var bare når jeg så det på TV, så begynte jeg å grine. Jeg synes det var så flaut. Martine Stol kom opp på stranden der. Produksjonen legger opp til at alt skal være. De prøver å sette det opp, men jeg klarer alltid å lese de tankene de har. Jeg vet hva som kommer, så jeg svarer alltid helt motsatt enn det de vil jeg skal gjøre. Sitter på sånn teppe på stranden der. Hun har nettopp kommet opp fra beachen der. Sitter der, får en flaske champagne, spiser noe frukt. Og så spurte han meg, han prøvde å tvinge meg til å gi henne et kyss. Nei, skal vi skåle for oss og ta et sånn lite kyss? Nei, slutt da. Vi kan skåle. Vi kan kysse også? Nei. Et lite kyss? Bare for at du er kommet inn her? Jeg slutt, ikke noe. Og så sitter jeg liksom med en fersken i hånden, og så ser du at jeg blir bitter som faen. Og så sier hun, griner du? For at jeg kommer sånn, det var blåste noe jævlig, så det kommer sånn, og så ser det ut, så begynte jeg sånn, nei, nei. Og så tar jeg min slurk og glas og sånn. Og jeg var så bitter for det, for jeg da følte meg snytt av produksjonen, ikke sant? Så jeg var kokt for meg. Ble det noe kyss senere? Å nei. Ja, absolutt. Ja, så bra. Ja, det er godt det da. Dere, vi skal en liten tur ut av studio, fordi vi fortsetter vårt samfunnsoppdrag og finner ut hvem er smartest, Team Reality eller Team Harm & Hegseth, i samarbeid med Akademiet. Og i dagens episode er Adrian med. Se på det. Vi må klemme. Vi må klemme. Hei. Unge, kjekke gutter. Har dere blitt venner igjen? Nei, det har vi ikke. Velkommen til Akademiet. I dag har dere kommet opp i
kjemi. Nei! Yeah. Dere skal utføre et kjemisk eksperiment. Jeg er litt redd for at Adrian kommer til å dø når det skjer. Ja. I dag skal dere gjøre et eksperiment som heter elefantkampasta. Å, for faen! Hvorfor viser jeg? Å, Gud, det vokser! Samarbeid er viktig, men resultatet må bli spektakulært. Dårlig kjemi, er det vi har. Lykke til! Men hvor skal vi gå da? Åja, til den kjemiske reaksjonen. Hvor er den? Vi vil ha mer. Men herregud, slapp av, Morten. Vi skal ikke ha så mye. Vi må også ha plass i denne luften. Ja. Regne kjemikeren blitt, du. Ja. Skal få litt til? Det blir bra, det der, ikke det? Nå må rode kraften. Jeg tror vi skal ha så mye som mulig. Nei, dette holder. Den er stopp. Herregud. Var det for mye? Jeg bare... Du må se på det. Du er så slippen. Men gjør det du, da. Ja, men jeg bare synes det er så artig. Nå fikk du det på hendene, og det er ikke bra. Du kjører jævlig mye, da. Jeg tror kanskje det er bedre kanskje at du gjør sånn. Tror du? Ja, men da slipper jo du, ikke sant? Ja, ja, ja. Å, fy faen! Oi! I klimaks, da. Men det var jo en søt liten sprut, da. Å, fy faen! Oi! Han mater for seg den, der. Du er jo den som skal gjøre det her, men du er så jævlig redd for deg selv. Jeg ser på deg. Det er ikke pyse. Det er ikke pyse, det er kjempebra. Nei, Gud, hva jeg går oppi! Nei, fy faen! Nei, fy faen! Vi tok alt for mye saloer, var det jeg visste. Har du ikke sett? Dere hadde mye respekt for midlene dere brukte, men dere hadde ikke en veldig god reaksjon siden ja, dere tok ikke for mye salo. Så dere får en karakter 3. Team Reality. Dere hadde da litt mindre respekt for midlene, men dere klarte likevel å få en bedre kjemisk reaksjon. Så alt i alt så får dere en 4. Ja da! Min første 4, eller ikke? Det er på grunn av meg, da. Ja, det er det faen meg. Gratulerer med seieren. Og vi vil være på vegne av hele VG, og spesielt meg, Morten og panelet, og beklager for at vi har sagt at dere er dumme. Ja, men det synes jeg var veldig hyggelig men, av meg. Men hva var det der? Ja, det var guttakrutt, det som avsluttet opplegget. Vi fikk karakter 4, det var det jeg pleier å titlere min, og jeg fikk 2 plutselig med noe. Men her, god kjemi med deg og Henrik, men er, du går til helvete med vennskapet fremdeles, eller? Nei, altså, sånn sett, vi har bare ikke kontakt. Du var sammen med søsteren til ho, kjæresten til Henrik. Ja. Så var ikke du utro eller noe sånt der da? Å, Gud, da, jeg vet ikke. Du vet ikke, nei. Jeg husker ikke. Nei, ikke. Men ingen husker at man har utro. Ja. Hvordan går det med datinga di hjemme? Altså, det skjer liksom ikke så mye. Gjør ikke det. Hva skal du med Tinder? Benne. Benne. Er du Benne? Ja. Det er jo... Sorry, men dette her trodde jeg hadde gjort noe alvorlig gærent. Nei! Men jeg er Benne fra Tinder, for jeg tror folk har rapportert. Ja, jeg vet det. Det er meg. Og jeg har seriøst fått... 5 venner til å gi meg nummeret dem, som jeg kan få liksom ny Tinder-profil. Ja. Blir spennende, alle gangene. Ja, men unnskyld meg, melding til Tinder Norge fra Emma Ellingsen og Vegard Harm. Fuck dere. Ja, fuck dere, og nei. Ring oss da, spør om det er ja. Oss. Hva faen? Jeg trodde oppriktig jeg hadde gjort noe alvorlig gærent, så jeg gikk så i meg selv og var sånn, ok, men jeg ringer noen og bare være sånn, hei. Ja, for du gikk syk i sambrud, selvfølgelig. Jeg gikk syk i sambrud, for jeg trodde jeg liksom hadde trakassert noen eller noen ting, men jeg hadde jo, altså, det eneste jeg skrev også er sånn, de skriver hei, 4 måneder etterpå skriver jeg, ja. Drittings, halla! Ikke sant? Så blir jeg sånn, hva i alle dager er gærent med det? Vi skal til ukas konkurranse, og i samarbeid med økonomeriet så har vi tatt på oss ansvaret å spre orgasmen, og Vegard, vi skal til ukas bidrag. Det skal vi. Vi fikk jo inn veldig mange på temaet pinligste dater, men det var en. Det var en nydelig en, fra nydelige Celine heter hun. En tid tilbake var jeg på første date med en fyr. Vi spiste på restaurant og tok et par glass vin til maten. Egentlig. Jeg flørtet iherdig med han under middagen og svingte på håret til den store gullmedalje. Så begynte jeg å legge merke til at han så litt rart på meg hver gang jeg tok en slurk og humret litt for seg selv. Faen er han rimme. Ja, ikke sant? Til slutt ble jeg irritert, skjønner jeg Celine, og spurte hva er problemet? Det viste seg at jeg hadde drukket vin med glasset rett mot han, og gjennom glasset ble verdens største buse forstørret. Ikke noen farlige greier, men hjelpes. Jeg har aldri blitt så flau over noe så enkelt. Så Markus, hvis du hører dette, takk for sist. Ja, nydelig da. Ja, absolutt. Celine, var det det jeg het? Celine står i det. Ja, Celine står i det. Hva er det Celine får? Celine og buset hennes får en helt... Busa, ja. Er en liten
klitoris-sugekopp, som jeg kaller den. En womanizer. Kanskje det funker på busa? Det funker det så absolutt, og den kan du bruke på alt mulig rart, hvis du vil da. Men helst på klitt. Helst på klitt. Og vi vil høre fra dere til neste uke, da er temaet vanskelig å si for meg som ikke kan engelsk, men det er da caught in the act, tatt på fersken, hvis ikke det er helt feil. Premien dere kan vinne er da en We Be Curious. Har du den liggende der? Den har jeg også her, vet du. Den er veldig artig, og det som er litt gøy med den We Be Curious, det er at den faktisk skal brukes i samleie også med, altså den kan inn i vagina sammen med penis. Adrian, du var jo med på Farmen Kjendis. Jeg vet at du hadde en litt sånn vanskelig start på det oppholdet. Hva skjedde? Ja, dette er jo en historie jeg har ventet med å fortelle, men jeg tenkte det var perfekt å ta den her. Det kan bare bli litt helvete hvis jeg sier dette nå, men det får bare kjøre på. Ok, vi kommer dit. Jeg er jo ærlig om livsstilen min. Så det ender opp med at de går gjennom bagasjen min minst 3-4 ganger. Snur alt på hodet, sokker, lommer, små lommer nede her. De sjekker alt. For? For, det vet ikke jeg. Ting eller tang. Jeg var veldig klar på det. Det er selvfølgelig. Hvorfor i helvete skal jeg gjøre det? Jeg skal på Farmen. Jeg skal ikke på Nox. Og så er det liksom 5 minutter før vi skal ut til helikopteret, så kommer de inn igjen. Vi må ta en siste sjekk på dem. Ok, greit, her skal dere bare ta begge mine, og de står der. De bare, nei, du må kle av deg. Og jeg bare, ikke, morsomt. De bare, nei, seriøst, du må kle av deg. Jeg bare, ja, men ikke det bare politiet som har lov til å gjøre dette? Nei, men du må gjøre det. Så jeg, jeg flekker av med bukser og genser og alt. Står der i trusen, jeg hadde på med den Milano Armani-trusen fra Armani, en liten brief. De sier sånn, ja, er det greit nå, eller skal jeg ned på huk og hoste og snurre med køll? Nei, du må ta den nå, da. Jeg bare, men må alle andre deltakerne gjøre dette, spurte jeg om. Og de bare, ja, ja, alle deltakerne må gjøre dette. Så jeg, ja, ja, jeg flekker av meg. Og så gjør jeg sånn her, på lettis, og så kjører jeg helikopteret. For jeg var litt ukomfortabel, så da gjør jeg sånne syke ting. Å, herregud! Og så, ja, så greit, jeg er ute i helikopteret, vi flyr inn. Havner i robotten, jeg begynner sånn der, til P-samarbeid, sånn der, ja, måtte du jo også av med køll, og liksom uten meg, og så, ja, hvem andre var så? Det var, ja, Triana, måtte du flekke fitten da, og titsa dine på, foran alle, da. Nei, det var ingen som måtte, jeg spurte alle deltakerne. Så det gikk det en ukes tid der inne, og så tenkte jeg mer og mer på det, og det plagde meg som faen. Så jeg klikket jo helt inn på Farmen. Jeg fikk den mental breakdown. Jeg ble så forbannet. Så jeg stakk av. Jeg løpte opp i skogen. Forsvant litt. Satt der. Jeg var så sur da. Så jeg, det har plaget meg ettertid. Og det synes jeg var... Det er jo ikke lov. Fy faen. Men hva var det du tenkte etterpå når du... Jeg følte jo meg lurt da. Ja. For de sa jo til meg at de andre deltakerne måtte gjøre det også. Så de løy jo til meg for at jeg skulle gjøre det, så det har jo plaget meg ettertid, liksom. Men jeg har liksom tenkt sånn, ja, samme faen, det er liksom ikke så viktig. Men en dag så måtte jeg fortelle en historie, for det er jo litt lett i dag. Men ble dere venner til slutt? Ble du til venner til slutt? Ja, jeg fikk jo en beklager, og det var litt sånn, ja, vi sorry for det. Liksom. Men det er faen meg balls gjort å gå inn og bare si, du må kle av deg alt. Ja. Altså, hadde det vært meg? Bokseren, det hadde vært liksom dårlig, det hadde vært midt på treet, liksom. Og dette her, det svarer TV2. Emma, jeg skulle til å spørre deg, ser vi deg på reality snart, men dette frister kanskje ikke så mye. Nei, altså nå er det jo de her modellgreiene da, som jeg ikke vil på en måte ta noe store på en måte avbrekk fra min virkelighet, holdt jeg på å si. Det satser vi på. Adrian og Emma, det har vært helt nydelig å ha dere som gjester. Dere er fantastiske, vi følger oss støgge og gamle, det gjør vi. Når det gjør vi alltid. Ved, siden av to så unge. Dere er pene og gamle. Ja. Vi er pene og gamle. Jeg er 26. Jeg er ikke så gamle. Jeg er unge. Ja. Dere er hvertfall nydelige. Vi ses igjen neste uke, da med to nye gjester. Tusen hjertelig takk for at du så på. Jeg vil også være med når vi avslutter noen ganger. Si det du. Si det du skal si. Ja. Til sånn avslutning. Tusen hjertelig takk for at dere så på. Takk til våre to nydelige gjester. Tre nydelige gjester, for dette er jo hovedgjesten. Vi ses neste uke, da med to andre gjester. Det er ikke lov å si hvem det er. Jeg vet ikke hvem det er, men uansett, det blir god stemning. Ha det. Dette her blir en sinnssyk episode.